Skal du ha den? Sånn. Der alt bra. Ja. Lille Lukas tar livet helt med ro, til tross for travle tider for pappa Dagfinn Henriksen. Nå hans perfetto klar for Norges største travløp. Det en sånn drøm som kommer i oppfyllelse, egentlig. Det jo som man ser på hvert år. Følger jo alltid med på de løpet, og synes det er jo de beste hestene som kommer til de løpet. Så når vi får lov å være med på det, så jo det veldig spesielt. Dagfinn bor i Kanada og driver et treningssenter for hester like utenfor storbyen Toronto. Og hans perfetto et noe eksotisk innslag i årets Oslo Grand Prix. Det jo den beste hesten jeg har hatt, helt klart. Jeg har hatt mange gode hester, men han veldig spesiell. Han yter 100% og gjør jobben sin og veldig glad i å gå og løp. Og det syns. Og det derfor han der hvor han er. Dagfinns forlovede kanadiske Laura Trask. Hun også oppasser for Perfetto og ser hesten som en del av familien. He knew when I was pregnant. He's a kind horse anyways, but he just took that little extra time and patience with me. And you could kind of see it in his eyes when he met Lucas. He goes, oh, that's what was inside you. You're here, finally. Båndet til Perfetto ble ekstra sterkt etter at hesten holdt på å miste livet for 3 år siden. He was in the hospital for 9 days. We were there every day, checking on him, making sure he was okay. The people who worked at the hospital said, keep coming, because when he sees you, he lights up. And you could tell he was trying, he was fighting. And when we took him home was a very happy day in our lives. Yeah, we were very happy to have him home, whether he was gonna race again or not. We were happy that he was alive, and the fact that he was able to come back and race again was a bonus. It was the icing on the cake. Men nå Perfetto en topphest. Han har vunnet storløp i Kanada og deltok nylig i prestisjetunge elitloppet i Sverige. Så langt det største opplevet nok å ha vært med å få kjøre i elitloppet. Selv om vi ikke vant, så nok det noe det større jeg har vært med på. Helt klart, for det en opplevelse som helt ubeskrivelig. It's been quite the journey since we got the horse in the barn. He's kind of had that little spark to him that we knew he might be something special. First of all, he's got a great personality, so it's easy to be around. And we both love horses, so when we get a horse that has that little spark to it, it's easy to fall in love with them. And he showed some true potential, and it's been a wild ride ever since, really. We've had so much fun with him in Canada, and he really gives his heart to us on the racetrack. Med tro på hesten gleder Dagfinn seg over å få kjøre Oslo Grand Prix for første gang. Jeg har jo kjørt mye løp i Norge, så det jo ikke noe nytt for meg, sånn sett. Selv om jeg ikke har kjørt her på noen år. Det jo som å sykle, man glemmer jo ikke. I'm confident. I really am. He doesn't like to lose. He gets frustrated with himself. And you could tell coming out of that race that he wasn't done. He's just getting started.